vi fattet interesse for dette her med at det måtte være, vi måtte ha en tilknytning til Norges Golfforbund. Så vi begynte å jobbe med det ganske tidlig. Så ble det bestemt at den gangen så var det jo 6 klubber. En fra hver klubb satt i NGFs styre. Og så kom vi da som klubb nummer 7, og hva skulle man gjøre? Og så bestemte man seg for at vi skulle få en status som observatør til styret med en representant. Og først så var det vel meningen at Leif skulle hatt den, men han drev en egen business. Så han hadde ikke så mye tid på å si, annet enn det som allerede gikk med på golfbanen. Og så ble det bestemt at jeg skulle være med. Og det trådde i kraft i 1976. Og så neste gang det var valg, så ble jeg valgt inn i styret og satt der til 1986. Under først Lars Ølund, og så var det Birger Wist og Jan Aaseth. Og så var det da Knut Kloster som overtok da i 86. Da gikk jeg ut av styret, for da var jeg vel blitt litt interessert i å se hva vi skulle gjøre med elitegolfen. Det var jo da spesielt på damesiden som jeg var aktiv. Men jeg hadde også et overoppsyn med herregolfen i en periode. Du kan si det sånn at på slutten av 70-årene så var det jo bare én som kunne noen regler, altså stort sett da, og det var Einar Horn. Han var guru, og han var flink til å lære fra seg for den som ville. Det ble jobbet en del, det var spesielt Per Teigen, og Finn Frosta og jeg, vi var veldig ivrige. Og vi hadde et Europamesterskap i Stavanger, i, tror det var i 78, hvor vi fikk være med da, og dømme. Det var jo Einar som var sjefen. I 83 så ble det første dommerkurset avholdt i Stavanger under ledelse av Einar Horn, og da var det 10 deltakere fra 5 forskjellige klubber. Og av de som var der, så er det bare meg som er igjen i dag. Men det er jo kanskje ikke så rart. Vi hadde, siden av det å ha et kurs og ha de praktiske oppgavene, så hadde vi også teoretiske oppgaver til kurset. Som gikk ut på at man skulle lage innbydelse, startlister, resultatlister, lokale regler og sånt noe, til et NM. Det var ganske mye arbeid. Man holdt. Og den samme måten fortsatte vi på da, når vi først hadde fått det første kurset og fikk satt ned en dommerkomité, så fortsatte de å holde kurs på samme måte. Og jeg vil si at vi skjelte mye til Sverige, men vi skjelte også mye til Royal Ancient, hvordan de la opp sine referee schools. Og jeg vil påstå at på slutten eller midten av 80-årene så var vi fullt på høyde med de andre landene i Europa når det gjaldt. Og i dag så mener jeg at vi ligger langt foran. Svenskene er nå kanskje på høyde og vel så det, men ellers sånn som danskene har ingen slik utdannelse som det vi har. Vi har jo gått for oss å utdanne mange dommere og prøver å få de beste til å gå videre. Danskene derimot bare plukker ut enkeltpersoner og prøver å lære opp de. Så dette vet jeg fordi at jeg senere har sittet i EGA og diskutert med disse folka hvordan de har gjort det. Jeg synes den har vært god. Vi har stadig vært fremme med nye ting å gjøre på og så videre.
Og vi har jo i mange år, helt ifra, jeg tror det var 92, var første gangen vi hadde sendte representanter til Royal Nations Golf School i St. Andrew. Og etter det så har vi stort sett hatt to stykker der hvert år. Og det hjelper på. Ikke minst så er det en liten gulrot for de som får lov å reise dit. Så i dag så synes jeg vi har et ganske godt dommerkorps. Ligger nok langt fremme. Vi kan bli enda bedre, det er ikke det. Så, men en annen ting med dommervirksomheten er jo også å få dommere i så mange klubber som mulig. For å kunne spre reglene ut til medlemmene også. Det også kunne regelverket, det er jo en stor betydning når du spiller golf. Ikke minst fordi at du kan dra så store fordeler av det. Derfor så syntes jeg det var viktig, og når jeg gikk da det første dommerkurset, så syntes også min kone at dette her hørte spennende ut. Så hun begynte på det andre, og etterpå så har vi fortsatt. Og hjemme hos oss så er det nok ikke mer enn 5 meter til nærmeste regelbok. Så vi har hatt mange diskusjoner. Det er jo veldig spennende også dette regelverket. Den første golfregelen som er kjent, den er fra 1744. Det var 13 punkter. Får dekning på en A4-side. Når vi tenker i forhold til den regelboken vi har i dag. Og til å begynne med så var det jo... Vi hadde også den gangen, altså vi hadde jo bare reglene på engelsk da. Men vi hadde jo også da en decision-bok. Men den var et A4-format. Ikke noe sånn som du tar med deg ut på banen. Og så var det løsbladsystem. Og decision blir revidert hvert annet år. Og da fikk vi tilsendt en bunke med løse blader som vi skulle skifte ut med de andre. Og da var det om å gjøre i hvert fall ha orden på det, slik at det stemte. Men i 1988, da kom den første decision-boka, slik som den er i dag. Og det er jo veldig bra. Nå får vi jo en ny bok annethvert år, med alle forandringene i. Når det gjelder reglene, så er det i 1984 som det var en stor omvelting. Da la man om fullstendig golfreglene, slik at man fikk den nummerering på reglene som man har den dag i dag. Og så var det... Jeg må nesten se papirene mine her. Fordi at det er sånn som jeg synes er litt... viktig? Ja, litt morsomt i hvert fall at de største forandringene som har vært i reglene, det er blant annet at man gikk over til den såkalt store amerikanske ballen. Den var jo da 1,68 tommer i motsetning til den lille som vi da brukte, som var 1,62. Små forandring kanskje, men den skjedde da i 81. Altså alltid 81 så bestemte styret i NGF at man bare skulle bruke den store ballen i Norgesmesterskap. Mens først i 83, altså 2 år etterpå, så kom EGA med samme beslutning som gjaldt da EGA-mesterskapene. Så man har i grunn ikke sittet og sovet her, han har ikke det. Den lille ballen ble forbudt å bruke i 1. januar 1990. Så man fikk noen år på å slå dem bort da. I 1984, så, ja, det var da, det nevnte jeg, da fikk vi denne
omgrupperingen av reglene slik den i dag. Etter det så har det ikke vært noe sånn særlig store forandringer. Den største var vel revisjonen av hva som var tillatt i bunker som kom i 2008. Hva som var tillatt når ballen fortsatt i bunkeren. Tidligere så var det slik at du hadde ikke lov til å rake hvis det kunne påvirke videre spill på hullet. Men i 2008 så sier jeg at du har lov til å rake så sant det ikke hjelper deg i ditt neste slag. Og det var en stor forandring. Når det gjaldt norske regler, så kom de første gangen i 1988. Da fikk vi den første norske regelboka. Og det var da selvfølgelig Einar Horn som oversatte den. Og han redigerte også den nye utgaven i 1992. Efterpå så overtok Svein F. Strøm fra Oppegård og Per Arvid Langseth fra Larvik det, og ga ut de neste utgavene. Jeg synes det, altså vi hadde jo et fantastisk godt samarbeid med svenskene på ja, vi hadde godt samarbeid med svenskene hele tiden, men vi hadde veldig masse samlede møter. Vi var på flere møter i Sverige og sånt nå i slutten av 80-årene, begynnelsen av 90-årene. Og vi så at vi lå ikke noe etter der. Svenskene har jo imidlertid kanskje noe bedre økonomi enn oss, og er mye større sånn volummessig, slik at de har hatt råd til å lave ting som ikke vi har. Men sånn rent kunnskapsmessig, og spesielt dommekursene våre, synes jeg ligger absolutt på høyde med det andre. Og når det gjelder de andre nordiske land, så ligger vi langt før det. Det gjør vi. Og jeg har jo da, hopper vi litt, men jeg har jo også sittet i den championship-komiteen i EGA fra 2001 til 2005. Og da traff jeg jo masse mennesker, og vi hadde jo en 3-5 oppgaver hvert år som var ut på EGA-mesterskap og sånt noe. Og så langt jeg kan se, så lå vi langt framme. Sentraleuropa er ikke så godt utbygd som det vi har. Men de har kanskje satset annerledes. De har kanskje satset på en liten gruppe og fått frem noen topper. Det skal jeg ikke benekte. Men de har ikke dommere som vi har i de fleste turneringer. Det har vi ikke. Det startet i grunn min kone og jeg var på vei til Bergen for å dømme en turnering. Og så mens vi satt i bilen så ringte Anna Dønnestad og sa at vi hadde fått forespørsel fra EGA om å stille med en mann i championship-komiteen. Og så diskuterte vi frem og tilbake hvem kunne det eventuelt være. Vi ble vel ikke sånn enige, eller kom ikke til noen konklusjon, og så sier hun, ja, men kunne ikke du tenke deg det? Det må jeg tenke på, sier jeg. Det må jeg se. Men så tenkte jeg ikke så veldig lenge, så sa jeg, jo, jeg kan godt ta det. Sånn kom jeg med der. Og det var spennende. Det var en spennende tid. Spesielt fordi at disse EGA-mesterskapene, som er lagt opp som lagmesterskap, De er ganske store, tunge turneringer. Og jeg har vært både i Polen, og Tsjekkia, Østerrike, Frankrike med sånne turneringer. Og så langt jeg kan se, så ligger vi veldig godt an når det gjelder både kunnskap om turneringen, men ikke minst regelverket. Det vil jeg påstå. Og vi hadde et samarbeid med Polen i et par år her.
og hvor vi hadde sendt norske dommere ned til turneringer i Polen. Det er ikke noe med EGA å gjøre dette, det var direkte med den polske forbundet. Og de ble veldig godt mottatt, og de gjorde en god jobb alle sammen som var der nede. Vi har også hatt utvekslinger med svenskene, men det stoppet opp. Vi hadde vel ganske mye utvikling for en 7-8 år siden, men så har det stoppet opp igjen. Og det synes jeg er trist. Men det går tydeligvis i sånne bølger, for hvis vi går 15 år tilbake, så hadde vi også veldig god utveksling med svenskene. Så jeg tror i hvert fall at svenskene kan ha like mye å lære av oss som vi av dem, tror jeg. Jeg tror det er viktig fordi at det er den eneste måten å få innflytelse på europeisk golf. Nå må jeg si, jeg ser dette fra min side. Jeg har ikke spurt administrasjonen hva de mener om det. Men det er klart at vi har jo nå hatt, etter at jeg var der, så... For disse representasjonene i EGA, det går sånn periodevis fra land til land. Så skulle vi ha inn en i eksekutiv komité. Og da fikk jeg forespørsel om det og sa ja til det. Men der var jeg bare i 2 år fordi at jeg hadde litt helseproblemer og sånt noe som gjorde at vi måtte avbryte dem, men da gikk jo Lars Otto Bjørndalen inn i stedet, og han sitter jo der enda. I mellomtiden så har jo Terje Morstøl vært for slå på handicap-komiteen EGA. Og Stein Jodal er jo nå i championship-komiteen. Og jeg tror at det er veldig viktig for å ha disse kommunikasjonene direkte med EGA. Jeg er positiv til Slopp, det må jeg si. Når Sloppen kom på bane, så syntes jeg det hørte spennende ut, og jeg ville gjerne være med på det. Og det på bakgrunn av at jeg da hadde hatt såpass mye med Svenske Golfforbund å gjøre, at jeg visste jo hvor langt de var kommet. Svenskene var jo foran oss på Sloppen også. Og de hadde jo slåpet mange baner før vi visste hva slåp var. Og kanskje vi ikke vet hva det er enda. Det høres jo rart ut. Men for å ta et eksempel da. Tidligere så kjørte vi på standard scratch score, ikke sant? Og når den var lik par, så fikk du ikke noe på noen måte. Og hvis vi da ser i Kristiansand, så hadde vi en bane med par 72 og standard scratch score på 72. Det samme hadde Bogstad. Det var bare at Bogstad var over en kilometer lenger. Og det er klart, når jeg kom fra Kristiansand til Bogstad, så slo jeg ikke langt nok til å kunne spille til mitt handicap. Og da når slåpen kom, så fikk jeg jo 4 eller 5 slag ekstra på Bogstad, og hadde da enklere for å spille til mitt handicap. Det er bakgrunnen for at jeg kan si at jeg synes at slåpen er grei. Så kan man diskutere dette med slåping, for faktum, det som det betyr, altså det som slåpen går ut på, det er jo at man skal finne ut hvordan en 20 handicapper og en scratch-spiller spiller samme mann. Nemlig lengden de slår hvert slag, og bredde på fairway i forhold til midten på fairway, ut til vannhinder eller til autobahnsgrenser og sånt. Vanskeligheter på grinene, hensyn til bunker og så videre. Og alt dette her sånn bare plottes inn
i en datamaskin, og så får man resultatet ut. Og faktum er at det er store forandringer som skal til på et hull for at slåpen skal forandres. Det er det. Det er ikke nok å anlegge en ny bunker eller noe sånt. Men det diskuteres jo veldig om hva som er best. Engelskmennene har jo fortsatt med sin SSS. Så det, men jeg, personlig så synes jeg at slåpen er fin. Jeg mener at den utjevner ganske mye. Det er klart at Slope er jo utviklet et amerikansk system. De britiske øyer vil overhovedet ikke høre noe om Slopen. Hvis EGA begynner å tvile også, så kan Slopen bli borte. Om det er en fordel eller bakdel, det får jo tiden vise, men jeg mener at det er en fordel med Slope slik den er i dag. Og så, da nevner jeg også dette med indeks på hullene, som man er så opptatt av for å få et ekstra slag i stable-forturneringer. Det har jo, indeksen har ingenting med det å gjøre. Indeksen er der bare for å kunne tildele slag, eller eventuelt altså justere i matcher. Og matchspill spiller vi jo nesten ikke med, dessverre. Så der burde forbundet kunne gjøre noe for å få mer matcher. Ja, det var jo på det tidspunkt i 78 da, hvor jeg kom inn som styremedlem i NGF, og først og fremst var det jo for å også knytte Kristiansand Golfklubb nærmere til Golfforbundet og lære. Men det var jo mange spennende ting. Det var mange prosjekter på gang, og det var mange skjær i sjøen. Maridalen er vel kanskje et av de som var verst. Altså, jeg tror hun holdt på der oppe i 20 år, uten å komme noen vei. Hver gang det så ut som det lysnet, så var det en eller annen som satt foten ned. Så det ble jo jobbet en god del med. Men samtidig så var det jo, på 80-tallet så kom det jo stadig nye klubber til. Og de skulle alle sammen utvikles. Kursprogrammet i NGF ble jo større og større. Og det var vel det som for meg var mest interessant. Jeg var ikke så interessert. Jeg var med i banekomiteen i forbundet i noen år, men jeg vet ikke. Jeg hadde ikke den gjennomslagskraften som jeg ønsket på myndighetene, så det ebbet ut med det, og så gikk det mer over på å få fart i klubbene. Grønt kort, det var jo også noe vi arvet fra svenskene, holdt jeg på å si, eller tok fra svenskene. Og innledningsvis så skulle det være for spill på egen bane. Altså at man skulle, når man var nytt medlem, så skulle man gjennomgå et opplegg og få dette grønne kortet som tilsa at man da kunne spille på egen bane. Men det gled jo veldig fort ut da, fordi at disse som fikk de grønne kortene, de gikk jo til naboklubbene og sånn. Og når de betalte full grinfi, så var jo pengene deres like mye verdt som andre. Samtidig så visste jo da klubben at de i hvert fall hadde, de som hadde fått grønne kort i Kristiansand, de var godkjent for å spille der, og hvorfor kunne de ikke da spille i Stavanger? Og dermed så tok dette seg etter hvert, og på den måten at alle etter hvert aksepterte grønt kort. Opplæringen har vært litt forskjellig. I Kristiansand så begynte vi, synes jeg, veldig godt. Altså, vi hadde
de som meldte seg inn som såkalte prøvemedlemmer, de fikk en opplæring via nybegynnerkomiteen, som vi var tidlig ute med, og Proen. De hadde 5 undervisningstimer hos Proen, og så skulle han godkjenne de før de gikk ut på banen. Dette var på et tidlig tidspunkt, hvor det ikke var noen faste prøver og sånt noe for grønt kort. Etter hvert så kom jo det, og nå har de jo forlatt det grønne kortet og gått over til veien til golf. Men det går i grunnen ut på det samme som det vi gjorde i Kristiansand helt fra starten av. Det gjorde vi. Vi tok jo ganske tidlig, begynte å ta folk ut på banen, fordi at vi holdt kurs, nybegynnerkurs, og så sa jeg at du må ikke trekke trallen imellom grin og grinbunker. Og så var det en som rokket på henne og sa, hva er grinen for noe? Og da fant vi ut at det viktigste var å få de ut på banen. Så det vi gjorde da var at i første omgang tok de ut på banen, og så begynte det teoretiske etterpå. Men de fikk heller ikke begynne på dette teoretiske før de hadde gjennomgått alt det praktiske. Det er motsatt av det de gjør i dag. Og det hadde vi jo oppover i 80- og 90-årene, at man arrangerte grønt kortkurs på innendørssenterne i vinterhalvåret, ikke sant? Mens det var motsatt av hva vi gjorde i Kristiansand, og motsatt av det som man i dag gjør når det gjelder veien til golf. Utviklingen, den veldige utviklingen som var på 90-tallet, var jo spennende. Og den synes jeg vel ikke at man har klart også å følge helt opp. Jeg mener, med den veldige oppblomstringen vi hadde, så skulle vi fått mer ut av det enn det vi har fått i dag. Det synes jeg. Men igjen, der sitter jeg bare på sidelinja. Der, jeg har ikke hatt noe innvirkning på det. Det kan godt være at det er min egen feil, men det er klart etter hvert som, hvis vi ser tilbake på 20 år tilbake bare, så var administrasjonen i NGF 10 personer. Går vi enda 10 år tilbake, så var det 4 personer. I dag vet jeg ikke akkurat hvor mange det er, men det er klart det at man skulle kanskje kunne forvente og tatt nye grep og fått enda mer fart på det. Det er sånn som jeg tenker. At NGF får enda bedre forankring i klubbene. Det er sikkert ikke enkelt, men jeg tror det er nødvendig for oss å få noen fremgang. Man vil jo i dag gjerne at klubbene skal utvikle spillere og så videre, og det er den rette veien å gå. Men man må da også ha bedre forankring i klubbene enn jeg føler at det må. Hvis du får opp grasrota og får en stor tilgang, så vil du automatisk få toppene. Det å få toppene, det er hyggelig, og det er bra, spesielt for PR, for at avisene skal skrive og så videre, så Tutta har jo gjort en kjempejobb der. Men hvis man ikke får opp talentene fra starten av, så dør det hen bare. Og det er jeg redd for. Altså man vil gjerne, og jeg tror Golfforbundet bevisst
selvfølgelig, har jobbet for å gjøre golfen enklere. Enklere å begynne på golf og sånn. Men jeg vet ikke om det er det som skal til. Fordi at det gjør igjen at en golfrunde den tar lengre og lengre tid. Og da er det flere og flere som faller fra. Sånn ser jeg det. Og det er det vel det samme som har skjedd i Sverige. Hvor man nå, altså nihulsbaner har vi hatt lenge. Men nå vil jo svenskene begynne å bygge 12-hulsbaner. Ikke sant? For at det ikke skal ta så lang tid å gå en golfrunde. I stedet for å få opp kunnskapen hos den vanlige golfer, slik at han gjør dette raskere. Og hele golfverden, ikke bare Norge, lider jo av sakte spill. Ja, jeg har nok brent mest for dommesaken, det har jeg nok. Og det å holde og tilrettelegge dobbelkurs og sånn, det er nok det som har vært mest givende. Men jeg ble jo også med i denne TD-gruppen når den ble opprettet i 2005. Og det var jo nærmest for at de som skulle bli TD skulle lære seg litt regler. Og det gikk ganske bra de to første årene, men etter hvert så har det dabbet ut. Det synes jeg er synd. Flere av de TD-ene vi har, som er gode TD-er, de kan for dårlige regler. Det må følges opp, for det kommer vel stadig til nye. Og da må dette følges opp, det må det. Slik at jeg har jo absolutt tro på at vi skal få både flere og bedre dommere fremover. Og at de også igjen kan gjøre seg gjeldende i sine klubber. Det tror jeg, og det håper jeg. Altså, selve regelverket har jeg ingenting som jeg vil forandre. Kanskje forenkle noe, ja, men ellers er det greit. Men innstillingen til regler ifra den vanlige golfer, der kunne jeg godt tenkt meg at det ble arbeidet mye mer. Slik at de fikk forståelsen av at hvis de kunne litt regler, så kunne de ha fordel av det. Det mener jeg at man burde jobbe med. For det er jo ikke, det er 34 regler det. Hvis du leser en hver dag i en måned, så har du vært en av dem. Og jeg mener at det hadde vært bra. Men det må jo også da en innstilling til fra golfernes side. Og jeg skjønner jo hva du sier, at det er mange som ikke er interessert i det. Men jeg mener at det burde man jobbe for, at det ble. Det er vel kanskje det som jeg brenner mest for, at folk skal bli litt interessert i det. Når en klubb arrangerer en GF-turnering av en eller annen sort, så det blir oppnevnt en dommer, så kommer da dommerne og ser over merkingen. Og vi skal ikke forandre hele banen. De spiller golf der hver dag, men vi kan påpeke ufullstendig merking, eller merker som bør flyttes, og så videre. Og det gjøres. Og i dag, når det er TD, altså Tournament Director på en turnering, så har man et banemerkingsskjema. Og dette blir nå etter hvert lagt inn på hver klubb. Slik at hvis jeg skal til Mikkelagar, så kan jeg gå inn på forhånd og ta ut banemerkingsskjema. Og så kan jeg se hva de tidligere har anmerket. Og så kan jeg gå rett på de og se, er jeg enig i det? Er det andre ting som jeg vil ha med? Og dette blir ganske fint.
Det begynte vel for 2 år siden, og det ser ut til å bli veldig bra. Slik at at man når man kommer til banen har underlag for hvordan det skal være, eventuelt komme andre bemerkninger. Og så er det jo selvfølgelig sånn at når du kommer til en klubb, så spør du, vil du jeg skal titte på banemerkingen din? Og så ser du på det og sier ifra. Og hvis det er ting som de da er uenige, så forklarer de hvorfor de ikke er enige med deg, og så videre. Så det begynner å virke veldig bra.